Hei, det er Kevin innifra en skog i Bergen, en regnfull dag. Og det er fantastisk, og jeg får jo mail fra mange som sliter. Og det er altså sånn at det er jo utfordringer som skjer hele tiden i livet vårt. Og mange lurer jo på hva er det som skal til for at jeg skal klare å endre livet mitt. Hva er det som skal til for at jeg skal klare å få en bedre kvalitet på mitt liv. Og senest forrige vike så møtte jeg en som hadde blitt lam fra livet ned, 17 år gammel. I en ulykke i sommer. Og da er spørsmålet, hva er det som bestemmer kvaliteten på vårt liv? Og det jeg ser med å treffe så mange tusen mennesker, det er at det er nettopp kommunikasjon til oss selv. Hvordan oss kommuniserer til oss selv. Det er mindre med hendelsene som skjer oss. For vi tenker at, yes, jeg må bare endre det, jeg må gjøre noe av det, jeg må endre det, jeg må endre forholdet, jeg må endre jobben min, jeg må endre, sant? Og hadde ikke det vært for eksen, så skulle jeg ikke følt det. Og vi legger skylda på andre, og vi sier at det var denne hendelsen som gjorde det. Men det vi vil oppdage etter hvert, det er at det er ikke det som bestemmer kvaliteten på vårt liv. Det er meningen med hva som skjer oss, det er det som bestemmer kvaliteten på vårt liv. Og når vi hele tiden prøver å endre de ytre omgivelsene, og prøver å gjøre noe av det, så kommer vi aldri fram. Og så kommer vi aldri fram, for endringen er nettopp hvordan vi kommuniserer med oss selv. Så ferdigheten å klare å kommunisere med seg selv, og hvordan du kommuniserer med deg selv, det er den viktigste ferdigheten du kan lære deg i løpet av livet. Det er den som vil ta deg absolutt lengst. Det er den som vil klare å endre på igjen, og det endrer din kommunikasjon. For det som du tror på, det påvirker deg. Og sånn som du kommuniserer med en sikkerhet, din kommunikasjon med sikkerhet, det du tror på, det vil du føle om det er sant eller ikke. Og følelsene dine, det er nettopp livet ditt. Sant? Hva er det som bestemmer kvaliteten på ditt liv? Det er nettopp følelsene dine. Og for å endre den igjen, så er det kommunikasjon til deg selv. Så jeg fikk en mail her fra en som følte en enorm angst, og hadde så mye angst i nettopp dette destruktive, dårlige forholdet. Og så tenker hun, hvordan skal jeg klare å bli kvitt angsten? Men angsten er i grunnen ikke problemet. Angsten er bare symptomet igjen. Så hvordan kommuniserer du til deg selv? Enten så må hun endre situasjonen hun er oppi, enten må hun bare akseptere situasjonen hun er oppi, enten må hun endre hvordan hun kommuniserer med seg selv. Det er der hemmeligheten ligger. For vi kommer aldri fram uansett hvordan vi prøver å endre på de ytre omgivelsene. For det er motsatt, og det er da vi lever det som vi kaller utenifra og inn. Vi prøver alltid, og vi lever i en reaksjon. Vi reagerer på alt som skjer rundt oss. Men kunsten er å leve innenifra og ut. Og det er det som er så spesielt med oss mennesker, at oss har muligheten til å endre det følelsesmessige. Vi har muligheten til å endre meningen med det som skjer oss. Og der ligger hemmeligheten i livet vårt. Så når du nå er midt oppi et samlivsbrudd, du er midt oppi en ulykke, du er midt oppi et eller annet som er ekstremt tøft, så du er nødt til å finne en positiv mening med det som nettopp har skjedd deg. Og når du klarer å endre på kommunikasjonen din til å finne noe positivt med det vonde som har skjedd deg, det er da nettopp livet gir mening. Det er der den store forskjellen er. Det er det som er forskjellen på det ressurssterke og det ressurssvake. Så det er kritisk viktig for meg nå å lære 17-åringen til å endre på kommunikasjonen nå til seg selv. Hvordan han ser på muligheten i livet. Det selv om han er lam ifra livet ned, så er verden full av muligheter. Det er 10.000-vis av muligheter. Men han er litt mindre muligheter enn alle de andre. Men allikevel så kan han øke sitt potensiale. Og det har med et mindset å gjøre. Og det er da livet blir så interessant. Når vi forstår at livet er magisk og ting skjer og har skjedd, og det er mange ting som sitter ansvarlige for som skjer, men det vi har ansvar for, det er hva oss føler selv. Så med det, lev sterkt og aldri, aldri gi opp.